Let's go! Hei, Tom. Nå er det en stund siden jeg har vært aktiv, så det har selvfølgelig medført at formen ikke er sånn som det en gang var, og det skal være sikkert. Jeg har også i lang tid vært veldig plaget med en del skader. Jeg har nylig hatt en quadriceps-ruptur. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. Det skjedde i mars, så har jeg mer eller mindre ligget i veldig lange perioder. Nå har jeg kommet i gang med treningen igjen. Jeg har også gjort et samarbeid med et nytt kosttilskuddsforetak, som har fått i dag en tur, som heter Best Body Nutrition. Jeg har lovt å offre meg selv litt for kost 1, og sagt at nå er jeg villig til å selv prøve produktene, og prøve å bli litt bedre form. Så jeg har fått med meg min treningskompis, som heter Lasse. Vi skal blotte oss, vise for oss en forferdelig dårlig form vi er i dag. Så skal vi regelmessig legge ut en liten videofrekvens av cirka hver 14. dag. Så skal dere få lov å følge med hvordan formen utvikler seg. Vi skal spise noenlunde sunt, men ikke overdrevet sunt. Normal kosthold, som vi har, for så vidt også har gjort i lang tid. Men vi skal tilføre tilskudd og prøve ut disse produktene. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power.